God morgen dere, velkommen til en ny vlogg. Jeg tenkte jeg skulle starte vloggen nå fordi at vi skal til leiligheten som vi har pusset opp. Og bare hente noen ting, noen møbler og sånn, fordi vi brukte mange av møblene våre til å style den leiligheten. Og forresten, leiligheten er solgt nå, det er helt sykt. Det er skikkelig gøy. For dere som ikke vet, så kjøpte jeg og Eduardo en oppussingsleilighet som vi pusset opp. Eller, Eduardo gjorde mesteparten selvfølgelig, Han er veldig flink, men vi har pusset den opp, og nå har vi solgt den. Og den ble solgt til 200 000 over takst, så det er jo kjempegøy. Men vi skal egentlig bare til leiligheten nå, hente noen møbler og litt ting og sånne ting. Og så skal vi ta litt content der til Instagramen til Eduardo og sånn. Så jeg tenkte å ta dere med, bare sånn at dere kan få se sluttresultatet, fordi at den ble veldig fin, synes vi i hvert fall. Eduardo driver og rengjør verandaen, fordi at vi skal få besøk etterpå av familien hans og familien min. Men først så skal vi i hvert fall til leiligheten en liten tur, så dere kan få se. Skal vi se på leiligheten? Ok, kom og se. Kom her! Da er vi i leiligheten, så her åpenbart er gangen, inngangsdøra. Så med en gang man kommer inn, så ser man da veggen i gangen her, som vil ha en sånn spilevegg, og jeg synes det var skikkelig kult, fordi jeg føler at det er ganske unikt, og så er det liksom det første du ser når du kommer inn. Og så har man jo da en ganske romslig gang, så man har plass til skap og sånne ting. Og så går man rett inn på kjøkkenet. Og akkurat her, jeg vet ikke om dere så det i en blogg, men her var det jo en vegg bortover sånn. Og så var kjøkkenet mye mindre. Så vi valgte da bare å gjøre det veldig stort, veldig åpent. Og så tok vi da svart kjøkken, for det er veldig fint. Og jeg bare liker sånne maskuline farger, jeg føler det er skikkelig fint, så her har vi da et kaffehjørne, ja, litt forskjellig, spisebord her. Dette er da våre møbler som vi skal ta med hjem. Men det jeg synes er skikkelig fint er de store vinduene her, hvor man ser rett ut i skog. Jeg synes det er skikkelig koselig, tenk å stå her og lage mat liksom, og så ser du ut der. Ja, det synes jeg er veldig fint, så veldig sånn åpent, stort kjøkken, masse benkplass her. Og så kommer man inn til det minste soverommet, som kan brukes som kontor eller barnerom eller noe sånt. Og fargen på veggen er den samme gjennom hele leiligheten, så der tok vi ikke noen andre farger på soverommene. Og så er det badet, som kanskje er favorittrommet mitt. Jeg synes bare at det ble skikkelig, skikkelig fint. Og det er ikke all verdens største heller, men jeg bare synes det ble så fint. De dusjdørene her valgte jeg ut. Jeg synes de var veldig fine. Og så er det veldig sånn høyt under taket her, så dusjen blir sånn veldig høy. Og så svart vask, vegghengt do. Så kommer man til stua. Her har vi lånt sofaen til Camilla, søstre til Eduardo. Ganske sånn stor stue, man har plass til spisebord og sånn her. Og så har man jo en veranda med litt plass, så det er skikkelig digg. Sykt fint vær. Og så har vi det største soverommet, som er det her. Og senga er litt rotete, fordi vi hadde våre dyner som vi har tatt med hjem. Så jeg føler at sånn her vil jeg at soverommet vårt hjemme også skal se ut. Jeg har faktisk veldig lyst på et sånn her type klesskap hjemme også, med et stort speildører da. For da føler jeg at det gjør rommet veldig mye større, egentlig. Og så har jeg lyst på denne fargen her hjemme. Så ja, sånn var den leiligheten her. Nå tror jeg vi skal ta med noen ting som tar med hjem igjen, noen ting. Og så må vi egentlig bare begynne å gjøre stand til middagen etterpå. Så jeg tror kanskje at enten så ses vi etterpå, eller så ses vi bare i morgen. Nå tenkte jeg å ha en liten haul for dere, fordi at jeg har et lite samarbeid med Shikelle igjen, som jeg har hatt noen ganger før. Men jeg er skikkelig excited nå, fordi at se her. Jeg har valgt meg ut noen skikkelig fine rosa ting den gangen her. Altså, jeg har fått en sånn skikkelig rosa obsession. Eller, jeg har egentlig alltid hatt en rosa obsession. Men det er noe med rosa i år, føler jeg. Så jeg skal vise dere de plaggene jeg har valgt ut fra Shikelle den gangen her. Jeg kommer til å linke de under i infoboksen. Og hvis dere bruker koden min BEATE20, så får dere 20% på alt bortsett fra salg og badeklær, holdt jeg på å si, swimwear. Og den koden varer i 5 dager, så hvis du ser noe fint, så må du huske å bruke den koden innen 5 dager har gått.
Vi starter med den t-skjorta her, som jeg har på meg nå. Dette er en veldig sånn oversized t-shirt. Den her har jeg i størrelse small faktisk, men den er fortsatt veldig stor, og det liker jeg. Jeg liker at når den først er oversized, så er den veldig oversized, sånn ordentlig. Så den her tok jeg altså i størrelse small, men den er fortsatt veldig, veldig baggy. Den ser sånn her ut, og selvfølgelig, du kan jo gå med den sånn her. Det er sikkert kult med en shorts eller noe sånt, men jeg liker i hvert fall å enten liksom ha den oppe i buksa sånn her. Nå har jeg bare tøkket enden av t-skjorta under BH-en. Men det som er så kult med sånne oversized t-shirt, er at du kan liksom bruke den på forskjellige måter da. Jeg tror denne blir veldig kul sammen med noen sånne sykkelshorts eller Ola-shorts eller noe sånt der. Og jeg liker også at ermene er veldig lange. Så denne er forresten også en måte du kan bruke den på. Bare tøkka ned i buksa sånn her. I hvert fall 4 eller 5 måter du kan bruke den t-skjorta på. Den neste tingen jeg valgte ut var en, det er en topp som jeg har sett liksom overalt på Instagram. Det er en sånn hekla crop top. Jeg bare føler at den har så mye karakter på en måte, for det ser faktisk ut som at den er, jeg vet ikke om den er håndhekla eller hvordan de produserer de her, men ja, den bare ser litt sånn, den har litt ekstra karakter, men jeg bare synes den var så søt, og jeg elsker at den har lange ermer sånn her, og så har den superfine sånn hekledetaljer. Den her tok jeg også i ekstra small til small størrelsen. Sånn ser da den ut på. Altså, se hvor nydelig den toppen her er. Det eneste er at man selvfølgelig ser jo BH-fargen igjennom, så enten ha på en matchende rosa eller noe sånt, eller så har jeg egentlig ikke noe mot at man ser litt hvitt igjennom. Det neste jeg valgte er en super, super, super søt sånn basic kjole. Men jeg føler at den her, altså, sånn her er så fin sammen med bare en blazer over. Og så er det fint med bare en skjorte over, sånn hvit skjorte. Eller ja, man kan style opp så mye på så mange forskjellige måter da. Så det er den rosa kjolen her. Den har sånn ribbed materiale. Og så er den sånn uten ermer. Sånn ser da kjolen ut. Jeg føler at den her har liksom, den har passet lengde, for den er veldig stretchy, så man kan justere lengden litt hvis man trenger det. Jeg føler liksom at sånne kjoler som denne her går til så mye. Man kan ta på seg noen høye hæler, og så har man pynta seg liksom. Eller man kan ta på seg noen sneakers. Og så så jeg for meg den outfiten her, med en grå oversized blazer. Den siste tingen jeg valgte er også en kjole, og den er også helt nydelig. Den har den rosa og litt grønnaktig fargen her, for det er litt sånn der rosa blomster og grønne blader på den. Og jeg bare synes den fargekombinasjonen var så fin og så søt. Og det her er altså en maxi-kjole. Den går helt ned til beina. Den har de stroppene her som du knyter som sånne sløyfer. Og den her tok jeg i størrelse ekstra small, fordi jeg tenkte at den ble kanskje litt lang i small. Altså, se hvor fin den her er. Den er så nydelig. Jeg er helt forelsket meg i denne kjolen her. Jeg føler at denne kjolen her er helt perfekt for sommer. Familieselskaper ute i hagen. Jeg bare synes den er så fin, og jeg elsker de stroppene her som man knyter sånn. Jeg føler liksom ikke at det kommer frem på video hvor fin denne kjolen her er. Og selvfølgelig, nå må jeg jo stryke den, for den er blitt litt sånn skrukkete i pakka. Men den er så fin. Den er fin med noen litt sånn høye sandaler. Du, bingo! Hva er det du driver med? Nei, men jeg ble faktisk ekstremt overrasket over hvor mye fint Chiquelle har på nettsiden deres nå. De har så mye fine sommerklær. Hva er det du gjør? Hva er det du skal ha tak i nå, vennen min? Hva er det du skal ha tak i? Nei, hva er det du blir irritert over nå? Jeg skjønner ikke hva han skal ha tak i. Det er bare ermer, Mingo. Det er bare klær som henger her. Åh, det er ballen inni her. Hvordan så du den? Den skal du selvfølgelig få. Du er så smart. Wow. Hvordan så du den, gutten min? Vær så god. Så ja, det var den lille hålen min. Jeg er som sagt super fornøyd med det jeg har fått fra Chiquelle den gangen her. Så husk at dere kan bruke koden min Beate20 og få 20% rabatt, og Chiquelle shipper helt tollfritt, så du trenger ikke å tenke på toll, og det er skikkelig digg, fordi ja, toll er veldig kjedelig. Nei, jeg gleder meg så mye til å bruke de tingene her i sommer, og bare style det opp skikkelig, så føler jeg at det blir
Veldig, veldig bra. Nå så tenkte jeg å lage en liten lunsj igjen, som jeg pleier å spise noen ganger. Det jeg tenkte å lage nå er cottage cheese med litt bær og litt banan og litt honning. Bare en veldig sånn enkel og proteinrik lunsj. Så da tar jeg bare litt cottage cheese. Og ja, jeg køtter fortsatt. Altså, det ligger et underskudd da i hverdager, også i helgene. Eller i hvert fall så har det blitt sånn til nå at i helgene så tracker jeg ikke. Fordi da liker jeg bare å leve livet, spise hva som helst og sånne ting. Jeg føler at dette er en veldig bra metode for meg for å ha en god balanse da. At jeg spiser veldig sunt og et lite underskudd i hverdagen. Og så i helgene så bare koser jeg meg litt ekstra. Da spiser jeg snacks, da kan jeg gå ut og spise og litt sånne ting. Og jeg føler egentlig at det går veldig fint akkurat nå. Så hvis dere ikke så den forrige videoen min, så hadde jeg en hva jeg spiser i løpet av en dag mens jeg køtter, så da kan dere se litt sånn forskjellige ting som jeg spiser. Det er veldig mange blir overrasket over egentlig, at man kan spise så mye vanlig mat selv om man køtter. Nå har jeg altså tatt litt cottage cheese her, og så skal jeg ha på litt banan. Og det som er så fint med cottage cheese er at du egentlig kan ta på hva som helst. Og ja, jeg liker de her bananene, vet du. Mange reagerer på det, men så lenge den er fin inni, så er den veldig søt og god. Litt blåbær. Har jeg vasket de her? Jeg husker ikke. Og så tar jeg litt grann gresskarskjerner, bare for å få litt crunch. Og så tar jeg litt honning for å få litt sånn ekstra sweetness. Og der har vi en kjempegod og veldig proteinrik lunsj. Så den skal jeg kose meg med nå, og så går vi en tur ut med Bingo etterpå. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kind of tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are. Da er det en helt annen dag. Jeg har akkurat vært på trening, så jeg er litt svett akkurat nå, men det var en veldig god trening. Jeg tenkte bare jeg skulle teste den her egentlig. Det er ikke noen proteinsmoothie eller noe sånt, det er bare en vanlig smoothie. Jeg var og handlet en del stash på butikken i sted, fordi at Eduardo har vært så uheldig å få korona. Så jeg, bankebordet, er ikke smittet enda. Forhåpentligvis så blir jeg ikke det i det hele tatt. Så jeg var nettopp på trening, og jeg kan putte inn den treningsøkta her. What you did was meaningless. What's the point of your coldness? I cannot sleep with your eyes on me. They burning. Så mange øvelser i dag, men jeg tok flere sett av hver øvelse, så jeg følte at jeg fikk en skikkelig god økt for det. Så nå skal jeg hjem og ta litt vare på Eduardo. Jeg skal også få rydda litt i dag, så det er en veldig grå dag i dag. Men det er så koselig egentlig når det regner. Så jeg tenker bare at vi tar en litt sånn rolig dag i dag, spiser litt mat, kanskje får rydda litt. Vi får se egentlig hva som skjer. Stopp! Bli! Det der er sitte pent, Bingo. Så søt. Nå skal jeg vise dere den nye favorittleken til Bingo. Er du klar? Musikk
elsker den leken der. Redigert vloggen litt nå, og jeg tenker egentlig at jeg avslutter vloggen her, og så håper jeg virkelig at dere likte denne videoen her, og synes at leiligheten ble fin. Nå har vi fått vite at vi skal, at de nye eierne skal overta den 2 måneder før vi trodde også, og det er kjempebra, fordi ja, det er kjempebra. Husk å bruke rabattkoden min hos Chiquelle, som er Beate20, hvis du finner deg noe fint på nettsiden deres, og som sagt, de har så sykt mye fint nå. Men uansett så håper jeg at dere likte denne videoen her, og hvis du ikke gjør det allerede, abonner på kanalen min, og gi videoen en tommel opp også hvis du likte den. Og så tenker jeg egentlig bare at vi ses igjen i neste video, og så får du ha en kjempefin dag videre.